pedagog. Og som pedagog så har jeg ikke en sånn sleip, og da når jeg deres oppmerksomhet mye bedre. Hvis jeg har en sleip, så ser jeg på Veldsenteret. Tusen takk for at jeg fikk lov å komme. Det er sånn når du er varaordfører, eller nestleder, eller statssekretær, eller hva det er, så er du sånn innført. Og jeg er veldig innhoppet på det saken her. I vår kommune er det sånn at vi er fordelt på en del arbeidsoppgaver, og den arbeidsoppgaven her er det ordføreren på Cecilie Hansen. Hun har en velfortjent utvikling til den her. Men jeg skal si litt om Sør-Varanger. Sør-Varanger har lange tradisjoner. I 1906 så startet den første gruva i Sør-Varanger. Man kan si det at lokalsamfunnet har bygd opp rundt gruvedrift og har Sør-Varanger. I år, og for nøyaktig 2 uker siden, så passerte vi 10 000 innbyggere. Da gruva ble startet i 1906, så var det et veldig lite lokalsamfunn. Det kom ekstremt mye tilreisere for å jobbe i gruva. Vi er en stor kommune. Kautokeino for at de er en stor kommune. Og jeg bruker å ha det sett å komme sør fra hit, bruker jeg sett blir litt stort som best på fylke. Det er litt mindre enn Kautokeino i utstrekning, men det er ganske stort. Vi har nesten ikke arbeidsledighet. Vi er Norges laveste arbeidsledighet. Vi er ca. 1,5% arbeidsledighet. Vi er en kommune i vekst. Vi er mange interessenter som ønsker å etablere seg der i forbindelse med olje og gass. Vi ser at det er stor utvikling i forhold til det. Vi er det eneste kommuner i Norge som grenser opp Russland. Og i tillegg grenser det mot Finland. Så vi har godt samarbeid. Som jeg sa tidligere, så er Sør-Varanger-samfunnet bygd opp rundt gruvedrift. Det var private eiere i første omgang. Så kom andre verdenskrig. Og etter andre verdenskrig så var det da direktoratet for fiendtlig eiendom som tok over driften av Sør-Varanger. Og i 1948 så ble staten hovedeier av gruva, og det var det fram til 1997, og de valgte å legge det ned. Det var jo det, på 90-tallet så var det litt sånn lystert i Sør-Varanger. Den viktigste arbeidsplassen i vår kommune skulle legges ned. Det var mange som hadde sin daglige virke der nå. I gamle dager så var det sånn at alle fikk i jula en eske med epler til å ha de som jobbet i gruvene. De bygde kulturhuset vårt. De har bygd opp samfunnshuset vårt. Dessverre så bygde de også kirke også. Det sliter vi med i dag for dem lille vinteren. Så det var mange som var negative. Jeg regner med at det kom samfunnet til å bli bruddet. Folk ønsker å flytte inn til Sør-Varanger. I 1994 så var jeg ferdig utdannet førskolelærer. Og dere hører flest underøyne, og hvis underøyne er jo veldig bra i tegn. Sånn at jeg hadde hørt om tiltakssoner. Så jeg fant ut at jeg skulle flytte til Finnmark og jobbe der. Akkurat den dagen jeg kom til Sør-Varanger, så kom også heimkommunen min til Sør-Varanger, som heter Haram kommune. Og det at de hadde hørt at Sør-Varanger skulle legges ned, og de hadde ekstremt behov for å rekruttere en av arbeidsplassen. Men vi klarte å snu det i Sør-Varanger. Det gikk ikke veldig lang tid. Vi bruker av og til å si det at Russland har reddet oss 2 ganger. De reddet oss i 1944, og de reddet oss også da. For å åpne grenser mot Russland. Mange så muligheten for å etablere næringsvirksomhet i Russland. I tillegg så gikk staten inn, og for alle de som betaler bidrag, så er det sikkert en telefon eller et brev fra Statens innkrevingssentral i Finnmark. Det er en av Norges mest forhatte jobber. For de som jobber der for mange.
Gruva ble lagt ned, og alt utstyr ble solgt, og Sør-Varanger kommune i landet Varanger Kraft tok over selskapet. Så startet man med prosessen å selge. Det var flere som var interessert. En dag i 2006 så kom selskapet over på private aktører. Det var et australsk selskap som ønsket å etablere seg. Jeg husker at vi sto en morgen på hotellet i Kirkenes klokka 08:00 og drakk champagne. Og da var det ettermiddag i Australia. Og da hadde Northmine bestemt seg for å starte opp gruvedrifta i Sør-Varanger. Det var en hyggelig dag. I tillegg til at vi fikk statlige bedrifter, så var det også mange som startet opp egne bedrifter. Så vi hadde masse bein å stå på da Sør-Varanger åpnet igjen. Men vi i lokalsamfunnet var veldig glad for at det bestemte seg. Så høsten 2009 så åpnet dørene på Sør-Varanger. Vi fikk da et pendlersamfunn med mange som pendler inn og jobber, for vi hadde veldig lav arbeidsledig. Og det vi klart å snu. Her i dag skal vi ca. 450 ansatte på Sør-Varanger. Og det kun det ca. 150 av det som pendler. Det synes vi er bra. Det tallet vil vi gjerne ha med. De skattekronene trenger få Sør-Varanger kommune som har et innstillingsbehov på 60 millioner i 2013. Da vi startet opp igjen, da Sør-Varanger startet opp igjen, så husker jeg at jeg var ganske fersk lokalpolitiker. Og jeg skal være enig med både Frank og Clement at det er vanskelig å være lokalpolitiker. Og er det noe vi lærte veldig mye om lokalpolitikere da, det var det her med miljø og miljøspørsmål i forhold til landeponi og sjødeponi. Det er som Frank sa at tidligere så var det kanskje ikke så strenge miljøkrav. Man hadde kanskje ikke de samme forutsetningene for å stille spørsmål. Men vi hadde en god runde i forhold til det her med hva er best for lokalsamfunnet i forhold til landeponi og sjødeponi. Det er ikke sikkert at det vi endte på å være. Vi hadde veldig aktiv Naturvernforbundet og Bellona og arbeidsherre og miljøorganisasjoner. Men vi endte på sjødeponi i Sør-Varanger, som det var tidligere. Nå i neste uke så skal man diskutere om Sør-Varanger skal få lov å få problem sin uttak av mat i kommunestyret. Så jeg skal ikke forskuttere hva det blir. Det skal vi ha en god og lang debatt i kommunestyret. Men hvordan er det å leve med? Han ene som kom fra Australia, han hadde googlet Sør-Varanger før han kom. Han kom fra en gruve i Australia før han kom. Så han var litt sånn sjokkert på hvordan man skulle klare det her. For han var vant til at gruvene lå langt i folk. Mens i Sør-Varanger så ligger gruvene midt i sentrum. I Bjørnvang og Sandnes. Og Kirkenes. Jeg bruker å si det er den nordligste togruten. Men det er ingen som får reise på det. Det er et mål om å få en togrut. Men vi lever veldig godt med å ha det sånn. Og samfunnet blir godt med det. De som er på Sør-Varanger, er vant til å leve med gruvedriften stort sett inn på. De hadde noen oppstartsproblemer da de startet opp. Det var kaldt, det var annerledes å drive gruvedrift i 40 minus enn å drive gruvedrift i 30 plussgrader. Men de har tilpasset seg i det norske systemet. Vi har et godt og nært forhold til Sør-Varanger som politikere. Vi har utfordringer i forhold til det her med miljøspørsmålet og i forhold til det som lokalbefolkningen har opptatt i forhold til det. Vi skulle kanskje ønske oss at de engasjerte seg, kanskje ikke på samme måte som gamle Sør-Varanger med å bygge kirke og skoler. Vi får gjerne ha noen skoler, men at de engasjerer seg i lokalsamfunnet
å vise seg. Det akkurat det samme med det her å bosette folk. For at folk skal ønske å bo i et samfunn som alt ligger til rette for dem. Det bør de også være med på. Men det som veien videre for brukersamfunnet i Sør-Varanger, det største problemet vårt jo folk. Jeg sier det litt 10 000 mennesker. Men vi slåss til da med en Frank eller Alta eller Hammerfest eller Stavanger eller kompetanser. Vi slåss mot de som ønsker å bosette seg. Hvorfor skal man flytte til Kirkenes? Det flott natur der, men det det i Stavanger også. Hvorfor det så flott å bo i Sør-Varanger? Det det som det store spørsmålet på bolysten og bo. Og så det her med inntekter. Det greit at vi får skatteinntekter til Sør-Varanger kommune med nye arbeidere. Men vi skulle gjerne ønske at vi kunne fått litt igjen av de pengene som går til skatte og avgifter, og at man kan ha et eller annet i forhold til det. Og det jobber vi sammen med de andre kommunene i Tana og Karasjok og Kautokeino og Karlsson i forhold til å få det. Men, som sagt, så lever vi med det her. Vi har det veldig bra med Sør-Varanger. Det en god og viktig bæregrepende samfunn. Og vi veldig fornøyd. Det jo alltid sånn at det også vært der snakk om kinesiske eiere på det området. Det firmaet i Australia vi har hatt et ønske å trekke seg ut. Malprisene ikke på det aller beste. Det veldig spennende med den nordlige sjøruta i forhold til å gå langs den kysten i stedet for å gå den andre veien, som sparer båtene for stor trafikk. Men jeg bor sånn at jeg ser hver gang en malmbåt på min fjord. For et halvt år siden så jeg utfordret han som losfører i Sør-Varanger om å være med ut på denne malmbåten. Det trodde jeg ikke. Jeg skal prøve meg når den helt full. Men vi glad for hver båt som går ut, for å vite at det kommer store til